Etter en lang historie som rehabiliteringssenter og sykehjem, så er stedet vi skal utforske i dag klart å bli rivd og gjort om til nye leiligheter. Bli med mens vi tar en siste titt innom det som er Skandinavias første MS-hjem. Da er vi her igjen. Ha sammen og hjertelig velkommen til en ny episode av Forlatt, eller banden. Grunnen til at jeg sier at da er vi her igjen, er fordi at denne banden-videoen var spilt inn mens vi holdt på å lage en musikkvideo på alt det stedet her. Så hvis du ser denne videoen etter videoen har kommet ut, så kan du klikke på i-en oppe i hjørnet, så kan du se videoen. Ikke rør vaktmester. Nei. Ikke rør vaktmester. Er Magnus hjemme? Magnus? Hei. Å, hei Magnus. Ja, så dette er et veldig stort sted, og det er massevis å utforske hva den pipingen er. Den pipingen er brannalarmsystemet, det som er her. Så jeg vil tippe at det var sånn et eller annet type fellesareal om området her. Det er ikke så veldig stort da, men ja. Inn her er trappen som går nedover og opp til andre etasjen. Og så lurer jeg på hvor den pipingen kommer fra. Den pipingen kommer fra kjøkkenet her. Her er det massevis av bilder og oh shit. Jeg skvatt litt, jeg. Jeg var sånn, hvorfor er det noen som åpnet den døra nå? Skjønte ikke hva som foregikk. Her er det disse store kjøleskapene her, hvor de tok og oppbevarte maten som var til alle pasientene og folk her. En av dassene i hvert fall. Her er også en trapp som går opp til andre etasjen og ned til kjelleren også. Og der er jo hva som var kjøkkenet selvfølgelig. Jeg lurer på om det var to deler til kjøkkenet, for det er en del der borte også. Så det kan hende at det var to kjøkken her. Du har med bukser for å ta bilder? Ja. Oi, oi. Det er dream. Oh no. Speedrun moment. I 1955 kjøpte Sanitetsforeningen i dette området et hus, men foreningen visste ikke eksakt hva de skulle bruke det til. Kvinnene i Sanitetsforeningen ville være aktive slik de hadde vært i kampen mot tuberkulose. Etter et foredrag om saken den glemte sykdommen som var multipel sklerose, MS, var avgjørelsen lett å ta. Så var prosessen i gang for å lage et hjem for dem som var rammet av sykdommen. Jeg lurer virkelig på hvorfor det er så mange bilder som ligger her. Skal de hentes før det her blir rivet, eller skal de ligge her når det blir rivet, eller hvorfor er de her? Det er jo veldig rart. Men, jeg har ikke noe svar på det. Move your ass! Eller skal du gitt på et øvrigt? Nei, hva skal du se? Hva som er det? Få se da. Nice. Er det larm som går her også, eller? Ja. Jeg trodde bare var nede. Alle disse rommene er jo ganske like på hvordan de ser ut, og her er i hvert fall et av de større rommene. Dette er veldig tippet å ha brukt til pasienter og sånne ting, for du har jo en do her inne med sånn handicap-løsning og enkelt for at de skal komme inn. Og hvis det skulle være noe, så har de også en sånn tråd her som de kan ta og signalisere og dra ut sånn at det, hvis de trenger hjelp. Så andre etasje ble vel brukt til de som var innlagt her. Der er døra. Den pipeliten tror jeg kommer her innenfra. Der, ja. Har vi enda et pasientrom. Dette er jo helt likt det andre rommet, tipper jeg. Ja. I 1974 ble stedet bygd på,
noe som ga stedet en viktig tall, nemlig svømmebassenget. Vil dere se bassenget? Ja! Alright, let's go. Og det her er bassenget. Det her var bassenget. Åpne luka der. Der? Ja. Oi, her er det. Ser du det? Nedi der. Ja, jeg tror jeg lagt på gulvet her etterpå, sånn at bassenget ikke var i bruk, så la de på det. Vil jeg tro. Ja, her er det såp på hele pakka. Her er et av badene til svømmebassenget. Ja, hvis du trenger et arbeidslys, Michael, så har vi det. Det er fred, Ole Brom. Har Ole Brom vært her? Apparently. Men de har ikke så veldig gode penger, men det endte jo på en måte det tok så lang tid før de fikk han. De ville egentlig bare henge han, tror jeg. Hvis du ser her, så har vi jo kalenderen for dette stedet. 2017. Du ser den store, store steinen, den store steinen der. Tror jeg er grunnen for at de vinduene her er knust. Ja, det tror jeg jo. Ja. Og skikkelig gult lys. Ser nesten grønt ut på kampen. I 1990 ble det oppført et tilbygg knyttet til lavbygget, som ble oppført under byggetrinnen. Det nye bygget inneholdte blant annet rom for fysioterapeut, treningsrom, legekontor og lager. Ok. Farvei. Ah. Oi! Men der er det varmekabler i. Ja, det er varmekabler. Ja, det lukter ganske svidd der. Jeg lurer på hvor lenge disse varmekablene egentlig har stått på. Du pleier ikke strøm der, det går fint. Ja, det er ikke så mer enn det koppet der, tror jeg. Det var mye tid noen av det her, sånn som i The Simpsons, hvor du starter episoden med å ta og skrive på tavla. Det står bare det samme FS, og det fortsetter her også, på den døra her. Base, base, base. Ja, vi tar med flaggstangen på bilen, sånn som den personen med Kiwi-butikken gjorde. Jeg har vært to stykker nå. Altså, jeg tror politiet har litt av en jobb med å bare sikre at folk ikke tar dem med å kjøre til Tønsberg og sånn. Det er ikke litt greie. Den nye trenden, kjøre med flaggstangen på bilen. Så bra når jeg står der på bilen, så står det fyr bakken her i busk. Jeg bare står i bakgrunnen og bildet ditt. I 1999 besluttet fylket å legge ned kompetansesenteret. Det var sterke krefter som talte mot beslutningen om å avvikle MS-hjemmet. Men det hjalp ikke. Avgjørelsen var tatt. I februar 2014 fikk den lokale barnevern og helsetjenesten plass i bygget. Men de har også flyttet ut siden det. Ja. Ja, så er det et lite platt hus. Fra Taha til pappa. Ja. Kuttebrett. Og sånn standard i 7. klasse på sliten der. Hello Kitty! Og du tok ikke med Hello Kitty? Å nei! Ha det Kitty! Hva er Apple? Hvorfor er det Apple-parfum her? Jeg skjønner ingenting jeg. Ja, gulvet er ganske mykt ass. Her har vi badet, er det meg? Hallo! Alright. Snart starter utbyggingen av leiligheter på området. Og da vil dette stedet kun være historie. Hvis du likte denne episoden, gjerne trykk på like, abonner og klikk på bjella så du vet når jeg laster opp. Utenom det, takk for å se på, og ha det bra.